Stoltenberg uttalte i en innetale tidligere i dag at vi skal ære de døde ved å glede oss over livet. Vi må ikke la mistenksomhet, frykt og mørkes krefter få overtaket. Vi må samles i fellesskap og stå opp for menneskets ukrenkelighet. Jeg håper at vi alltid skulle glemme styret og alle de andre offerne. Det 1 år siden den verste forbrytelsen i Norge i fredstid, men det ikke det vi skal markere i dag. Vi er samlet for å minnes offerne for en massakre i regjeringskvartalet og på Utøya, og et bruddforsøk på alt det disse menneskene sto for. 77 mennesker ble drept, hundrevis ble såret fysisk og psykisk av en mann som hatet demokrati så mye at han kaldblodig drepte uskyldige mennesker, de fleste av dem ungdommer, noen bare barn. Han ville inspirere andre til å skape et samfunn hvor han selv skulle være leder. Et samfunn hvor han skulle bestemme hvem som skulle leve og hvem som skulle dø. Det var mange hundre som var opplevde og visste en eller flere av dem som de var glad i, og som betydde mer enn noen hundre for. Som var det også for oss her i Nyland, som en klart hatt en flott, en engasjert, en omsorgsfull og pålitelig ungdom Syva Lussen. Denne hendelsen ble lagt merke til over hele verden. Men det var en ting til som ble lagt merke til, og det var den responsen som det norske folk viste på onsdagen. Og onsdagen ble ikke møtt med krav om hjelp, men med blåsen. Det var ikke knyttet. Knuste i livets navn skal du rettfare gi deg til stryk. Hans Jerus førjans ut etter påløpen. Hva skal jeg kjempe med? Hva mitt våpen? Her ditt veld, her ditt sveld. Troen på livet vårt, menneskets veld. Holder vår fremtidssyn, søk det håp du.